Første sesong av Westworld ferdig. Må snakke litt om det. Ok, først sesongavslutninga. Ingrid Bolsø Berdal. Seriøse Terminator-vibber. Liker veldig godt at det en norsk skuespiller som har fått æren av å være det kuleste i episoden. Heller ikke ubehagelig å se på, hvis det lov å si. Først Game of Thrones med Hivju, og så Westworld med Ingrid Bolsø Berdal. HBO liker nordmenn. Sesongavslutningen, vi fikk jo et par svar. Hovedsakelig det her Man in Black, Dolores, William-greia. Veldig kult, så ikke det komme. De her grepa med tid jo veldig interessant. På den måten jo Westworld litt i særklasse, på grunn av at hostene ikke blir eldre, men det blir jo menneskene. Det kan kaste deg litt av, liksom, så du ikke skjønner hva som skjer. Veldig kult. Håper de bruker det mer. Det skjedde mye. Bra sesongavslutning. Men generelt da, Westworld. Syns faktisk Westworld litt ujevnt. Det klinker jo ganske ofte til med å være kult, men jeg har enda ikke fått den der følelsen, liksom. Blir fort gjort å sammenligne med Game of Thrones, siden HBO tenker at det skal ta over for Game of Thrones, helt sikkert. Og det når ikke helt opp til Game of Thrones i min bok foreløpig, men Game of Thrones har gått i 6 sesonger, og det her bare en sesong, så det jo ikke helt fair uansett. Det jeg liker veldig godt med Westworld, og det mest interessante helt klart, det filosofiske. Det her, hva bevissthet? Hva gjør oss til mennesker? Hvorfor har vi verdi? Psst, vi har ikke verdi. Og de blander også inn litt sånn gud- og religionaktige ting med det her at hostene da, de finner forklaringer på det de ikke forstår og så videre. Regner med at det blir mer av det. Se frem til det. Og det det som kan pushe det her til å bli liksom Westworld! Av og til så får jeg litt sånn følelsen av at kanskje vi i virkeligheten lever i en slags Westworld. Dere vet jo ikke at den blir styrt. Det har jo vært en del spennende episoder, det har vært en del spennende ting. Hver av de forskjellige storylinesa, eller narratives som du vil, har blitt ganske interessante. Maeve, hele Dolores Man in Black William-greia, Ford og historien der, Arnold, alt det her. Det mye, det veldig mye potensial her. Nå etter siste episoden får vi jo se hvordan det blir da. Men altså, for å si det sånn, du kan ikke se om en person i Westworld et menneske eller en host, så alt på en måte mulig. Det ingenting som satt i stein her. Og så vil jeg også si, Westworld inneholder uten tvil den beste gjøre skuespiller ung scena. Noen gang den der av Ford som går gjennom gangen der. Det er bare så bra lagd. Han har litt sånn liten kropp, han jo litt lav. Det bare skikkelig bra. Gi meg skikkelig håp for fremtiden at det faktisk går an. Endelig kan vi få tilbakeblikkscener som ikke bare ser ut som gamle folk med annen hårsveis. Skjer fremskritt her i verden. Score til Westworld, det synes jeg vanskelig, for det ikke noe soleklar 8'er altså fra meg, men jeg kan liksom ikke gi det 7 heller. Så det klarer å scratche seg fast til å holde seg på en 8'er. Mye på grunn av hva som kan komme. Filosofien. Takk for meg.